så blir det stående disse tre. Tro, håp og kjærlighet. Det største blant dem er kjærligheten. Så jeg skal snakke til deg om kjærlighet. Kjærlighet, det er ofte noe som kan oppleves som veldig sånn en betinget følelse at hvis jeg gjør noe godt mot deg, så gjør du noe godt mot meg. At det er det som kjærlighet inneholder. Det inneholder liksom et gjensvar da. At hvis jeg er kjip mot deg, så er du kan kjip tilbake mot meg, og det er det motsatte av kjærlighet. Men hvis jeg gjør gode ting mot deg, så er det kjærlighet, og da viser du kjærlighet tilbake med å gjøre det samme mot meg. Jeg vil illustrere dette til deg med en enkel illustrasjon om PlayStation. Se for deg at Per og Pål var gode venner før. Men så har vennskapet de sklidd litt ifra hverandre. Men Per, han vet det at Pål har en PlayStation 4. Og Per, han skal ha en stor fest med guttene sine, der de skal spille FIFA, og der de skal ha det gøy sammen. Men han mangler en PlayStation 4. Men siden han vet at Pål har en PlayStation 4, så begynner han å tekste til Pål. Først så prøver han med litt sånne morsomme Snapchat-filter, og sender noen gøye bilder, og sånne ting for å varme han litt opp. Og så sender han en tekstmelding, der han spør Pål, «Du, Pål, kan vi møtes for en kebab?» Og Pål han tenker at, «Oi, så hyggelig da å få en invitasjon til en kebab. Jeg blir med på det.» Per og Pål de møtes på byens beste kebab-sjappe, og de tar en kebab, og Per han spenderer kebaben på Pål. Han bestiller til og med ekstra mais, og ekstra dressing, og ekstra lefse og ekstra brus til han, for å gjøre han ekstra glad. Det som skjer er at de har en koselig kveld sammen. Og når Per og Pål går hjem hver for sitt på kvelden, så sender Per en ny melding til Pål. Der skryter han liksom, Pål opp i skyene bare, at det var så hyggelig å være med han, og den koseligste kvelden jeg har hatt i hele mitt liv. Og så legger han til en siste setning på slutten. «Du, Pål, siden jeg var snill mot deg nå i kveld, kan jeg få lov til å låne PlayStation 4 av deg i morgen? Jeg skal ha en fest hele helgen da vi skal spille PlayStation og være våkne på natta og bare spille FIFA sammen. Men jeg har ikke en PlayStation, så jeg vil gjerne låne den. Dessverre så vil jeg ikke invitere deg, for vårt vennskap er jo ikke sånn som det en gang var. Men hvis jeg bare kan låne den, så har det vært veldig fint.» Og Pål, han svarer ja til denne invitasjonen om å låne PlayStation vekk til Per, fordi at Per var snill mot han i utgangspunktet. Dette kanskje er liksom en enkel måte å illustrere kjærlighet på. En veldig betinget kjærlighet. En kjærlighet som er opptatt av hele tiden å søke sitt eget og søke sitt eget beste. Men det er ikke den kjærligheten som Bibelen forteller om. Bibelen forteller om en helt annen type kjærlighet enn denne kjærligheten mellom Per og Pål. I 1. Johannes kapittel 4, vers 9-10, så står det om hva kjærligheten er. Gud viste sin enorme kjærlighet til oss ved å sende sin eneste sønn til verden for at vi skulle få evig liv gjennom det han gjorde for oss. Dette er den ekte kjærligheten, at Gud elsket oss. Det var ikke vi som elsket ham, men at han elsket oss først og sendte sin sønn for å ta straffen for syndene våre slik at vi kunne få tilgivelse. Her står det at Gud viste hvor ekte og sann kjærlighet er. Den kjærligheten, den er ikke en Per og Pål betinget kjærlighet, men en helt ubetinget kjærlighet. Jeg vet ikke hva slags type kjærlighet du har opplevd. Noen av oss har sett ganske vrengt bilde av kjærlighet også på grunn av opplevelse i vår egne liv. Kanskje har du hatt familie eller venner som har misbrukt din tillit, eller som har vist deg en kjærlighet som egentlig ikke har vært ekte kjærlighet. Uansett hva du har opplevd, så er kjærlighetserklæringer som Gud kommer med gjennom Bibelen, den er konstant og den gjelder deg personlig. Den gjelder ikke bare alle andre mennesker, men den gjelder også deg. Gud han er ikke en Gud som bare dater deg, men Gud er en Gud som ønsker en langvarig relasjon sammen med deg. Det handler ikke om en relasjon som bare varer noen minutter eller noen år, men det handler om en relasjon som varer livet ut. Han sveper ikke forbi deg på Tinder, og han forlater deg ikke fordi at han blir lei av deg. Gud og hans kjærlighet, den tar aldri slutt, og den blir aldri lei av deg. Den er konstant og 100%. Vi skal gå tilbake til kjærlighetskapittelet i Bibelen, 1. Korinterbrev kapittel 13, og lese enda litt mer hva som står om kjærligheten der. Kjærligheten er tålmodig. Kjærligheten er god. Den misunner ikke, skryter ikke, er ikke stolt og ikke frekk. Den er ikke selvsøkende, ikke sint. Kjærligheten beskytter alltid, og kjærligheten tar aldri feil. Hvis Gud er kjærlighet, så kan vi jo nesten lese dette verset med å sette inn Gud der det står kjærlighet. Hvis Gud og kjærlighet er synonyme, så kan vi gjøre det på den måten. Og la oss lese det verset og legge trykk på Gud og hvor Gud er. Gud er tålmodig. Gud er god. Gud misunner ikke, skryter ikke, er ikke stolt og ikke frekk. Gud er ikke selvsøkende, ikke sint. Gud beskytter alltid, og Gud tar aldri feil. Det er karakteristikk for hvem Gud er. Guds kjærlighet for deg er konstant, den tar aldri slutt, den tar aldri feil, den misunner ikke, den skryter ikke, men den er en helt annen kjærlighet enn den kjærligheten som verden kommer med. Dette her, det er Guds kjærlighet til deg. Mi prekes.